Nummer 16, Matija Spikic. Da får vi en redning på direkten av Matija Spikic, men veldig bra spilt av Halden som ruller ut på kanten. Mye. Igjen en et bra redning av Matija Spikic. Det var det nok en 100% sjanse denne gang fra strek. Har sett ut så langt. En bra redning av Matija Spikic. Det var en godt på hallen. Som igjen spiller han ut her, og nå får han enda bedre vinkel. Men bommer igjen fra kanten. Bra keeperspill, men må komme skudd. Det gjør det. Det var Jensen som fyrer et veldig bra ut. Kommer utspill igjen. Og det er et overtrått av Grøtta som forsøker seg, men kommer skuddet. Ja, alle, altså. Kommer skuddet. Det kunne vi se. Matija Spikic tar den, og dermed så har Kristian. Det var en glimrende finte av Grøtta, men også en glimrende redning av Matija Spikic. Og et skudd igjen fra venstre bekk, eller ikke, som enkelt på. Da var det Jensen som prøvde seg igjen, og denne gang så lykkes han ikke. Spillet til KRS, som da ikke på noen måte klarer å løse til Halden. Nummer 16, Matija Spikic. Og for KRS så er det da Matija Spikic, en av keeperne, som da får bestemannspremie. Vi tar